Hvordan tog Bjørnar hva synes du om kampen i dag? Jeg synes kampen var kjempebra. Det er første kampen vi har sammen, og 2-1, så jeg er skikkelig fornøyd. Hva er treningsveka på inn mot denne kampen? Nei, vi har jo øvd litt på hvordan vi skal spille i sånn trikant og sånn. Fikk gjort det litt i dag, men vi har mye å jobbe med, men det så positivt ut altså. Ja. Er det noen skader og slikt du drøper? Ingen skader, alle er friske og raske. Vi har en brei og stor tropp, så det er ikke noe problem med det. Ja. Har vi avtalt noen andre treningskamper og slikt noen fremover? Vi jobber med en, men vi har ikke noe sånn konkret enda. Men det kommer mange kamper fremover nå. Har dere begynt å sette dere noen delvis mål for sesongen som er begynt å komme? Eller? Ja, vi vil rykke opp, direkte opprykk med en gang til 5. divisjon. Så det er skapt til å være mål. Ja, det er noe som tørsker det.